I går kveld kom Siv Jensen med et ultimatum til regjeringen. Fremskrittspartiet vil kun samarbeide hvis Norge tar imot færre flyktninger. Og hun har tydeligvis allerede en støttespiller i regjeringspartiet Høyre. Og nå ser jeg bort på han for å se om han rister på hodet. Han smiler og ler. Stefan Heggelund mener eget parti må endre politikk. Kutte antall kvoteflyktninger fra 3000 til 1000 i året. Men at du skulle stå skulder ved skulder med Siv Jensen og Christian Tybring-Gjedde denne uka, var kanskje ikke tanken da du snakket med Aftenposten. Stefan Heggelund, god morgen og velkommen til Politisk kvarter. Hjertelig takk for det, og jeg kan jo bare da begynne med å si at jeg synes utenriksministeren svarte veldig godt i Stortinget i går. Greit. For la oss begynne med ditt utspill. Med utsikt til strammere budsjetter i årene som kommer, tok du søndag til ordet for at Høyre i partiprogrammet før valget neste år må peke tydelig på steder å kutte, der vi kan finne penger til å betale for velferdsstaten. Og fingeren din stanset på effektivisering av offentlig sektor og på antall kvoteflyktninger i et statsbudsjett på 1400 milliarder kroner. Hvorfor kvoteflyktninger? Ikke bare kvoteflyktninger, det var innvandringspolitikk generelt. Vi har lenge visst, også lenge før korona, at vi er nødt til å gjøre endringer i måten vi driver staten vår på. Så har korona vist nødvendigheten av det i ente potens, for å si det sånn, fordi vi har så store kostnader knyttet til dette. Og det betyr at hvis vi ønsker å bevare velferdsstaten for fremtidens generasjoner, så må vi ha en kritisk gjennomgang av utgiftssiden på statsbudsjettet. Og da mener jeg effektivisering av offentlig sektor og innvandring er to viktige områder å se på, men det er ikke en uttømmende liste, det kan jeg si. Du vil altså redusere antallet Norge tar imot på ett år fra 3000 til 1000 kvoteflyktninger, og du mener Norge ikke trenger å ligge i toppen av land som tar imot kvoteflyktninger. Vi trenger ikke ligge på topp 6 engang, sa du til Aftenposten. Hvorfor ikke? Det er fordi vi fortsatt har utfordringer med integreringen. Nå har vi i lang tid vært blant de landene som tar imot flest per innbygger i Europa. Hvis du ser 2009 til 2018, så var det bare to land som tok imot flere per innbygger enn det vi gjorde. Og så ser vi at vi har utfordringer. Vi brukte i fjor over 9 milliarder kroner på integreringstiltak, bosetting og så videre. Og så ser vi at vi fortsatt har manglende resultater. For eksempel, vi har enda ikke nådd målet om at 70% av dem som tar introduksjonsprogrammet går videre i jobb eller utdanning. Vi vet at en del ender på ulike velferdsytelser, og at det er mange barnefamilier med innvandrerbakgrunn som er i gruppen med vedvarende lavinntekt. Faktisk er den gruppen 7 ganger høyere som for befolkningen for øvrig. Hvilke land mener du er bedre skikket enn Norge til å ta imot disse flyktningene? Jeg kan ta noen eksempler fra Europa. Så ser jeg at Finland i perioden 2014 til 2018 har tatt imot cirka halvparten av det vi har gjort. Et annet land som ligger helt i den andre enden er Portugal. Mellom 2014 og 2018 så tok de til sammen imot altså både asylsøkere og kvoteflyktninger 2015. Det er vel ca. 19,5 per 100 000 innbyggere, mens vi vel ligger på over 700 per 100 000 innbyggere. Men så har jeg et annet forslag også. Men hvem har best råd av de landene du nevnte nå og Norge? Hvem er rikest? Det er riktig at Norge blant de landene jeg nå nevnte er rikest, men det er nok feil å si at Finland og Portugal er fattige land. Og dette er også land som Norge er vel ganske mye rikere enn Portugal. Men Portugal har faktisk sagt at de ønsker å ta imot flere. Grunnen til at men Norge er vel ganske mye rikere enn Portugal? Du påstår at vi ikke var så mye rikere enn dem. Grunnen til at de ikke gjør det er fordi at de stiller så strenge krav til de som skal komme til Portugal. Jeg mener vi må ha et system der flere land bidrar for å ta imot FNs kvoteflyktninger. Jeg foreslår ikke noe outrert. Jeg foreslår at vi skal tilbake til 2013-nivå, og så foreslår jeg at vi skal være med på å finansiere over bistandsbudsjettet at flere land tar imot kvoteflyktninger. I tillegg til det så foreslår jeg at vi skal gi de flyktningene som vi er med til å betale andre land for å ta imot, en egen pengesum etter modell fra det vi gjør med dem som er med på frivillig retur.
Men du, inngangen din her er at Høyre... Vent litt. Jeg skal bare fullføre. Det betyr at vi belaster våre budsjetter mindre, men hjelper flere. Ja, men inngangen din er at Høyre må peke på hvor vi skal kutte. Så forslaget ditt er vel ikke motivert først og fremst at du vil hjelpe flyktninger. Du vil ta imot færre for å spare penger. For ellers hadde du kunnet bruke alle disse pengene på andre land, da. Og bruke alle pengene vi bruker på integrering i dag på Portugal og Finland. At vi kan gi bistandsmidler til Finland og Portugal. Du spurte om land i Europa som kunne ta det mot flere. Men du vil spare penger, er poenget. Men vi kan gi bistandsmidler til for eksempel Argentina, Brasil, land som nesten ikke tar imot kvoteflyktninger i det hele tatt, selv om de har hatt sterk økonomisk vekst. Men du vil spare penger, det er det som er utgangspunktet ditt. Jeg vil spare penger, men så deler jeg intensjonene bak det som er dagens flyktningepolitikk. Og det er at vi skal hjelpe mennesker på flykt, og derfor så ønsker jeg også at Norge skal bidra og hjelpe FN med å få kvoteflyktningssystemet til faktisk å fungere, noe de ikke gjør i dag. Hvis vi har problemer, hvorfor ikke ta imot null? Går den moralske grensa på 1000? Nei, jeg har foreslått at vi skal tilbake til 2013-nivå. Hvorfor det? Fordi at jeg mener at også vi skal bidra med å ta imot kvoteflyktninger. Men så ønsker jeg en politikk som gjør at vi kan hjelpe flest mulig, og at vi skal ta imot så mye som vi klarer å bære ut fra vår egen størrelse og de ressursene vi har til å hjelpe mennesker med integrering. Til der vi startet sendingen, Siv Jensens ultimatum i VG i går kveld. Dette kom da etter litt drama i Stortingssalen, der FRP's Christian Tybring-Gjedde diskuterte kvoteflyktninger med din utenriksminister Ine Eriksen Søreide fra Høyre. Det endte med at Tybring-Gjedde gikk i protest midt i et svar fra utenriksministeren. Han følte seg stemplet som et dårlig menneske. Siv Jensen mener Eriksen Søreide kom med påstander om at Tybring-Gjedde var litt rasistisk, noe Søreide selv avviser å ha ment eller sagt. Men i debatten du begynte her med å si at jeg var veldig enig med Ine Eriksen Søreide i det hun sa i den debatten i går. Men i den debatten så sa hun om at Norge tar imot 3000 kvoteflyktninger i året. Det er viktig at et land som Norge bidrar til å hjelpe når vi kan, og det kan vi. Du er enig? Vi kan ikke. Nei, jeg er enig i det, og så konstaterte utenriksministeren faktum om hvor mange som vi tar imot, og det som jeg synes er viktig å huske på med denne ordvekslingen. Men det kan vi, sånn, vi kan ta imot 3000, du sier at nei, det kan vi ikke lenger. Vel, jeg mener at vi skal stå på den politikken vi har blitt enige om i Granavolden, men når vi skal nå peke veien videre i neste stortingsperiode, frem mot 2030, 40, 50, hvor vi er nødt til å gjøre endringer for at vi skal klare å bevare velferdsstaten for fremtidens generasjoner, så må vi ha en kritisk gjennomgang av utgiftssiden, og da mener jeg vi må ha en innvandrings- og flyktningepolitikk som er helt bærekraftig, nei, som er mer bærekraftig enn det vi har i dag, og jeg tror det er viktig å huske på også at også utenriksministeren, i det hun sa i går, underkjente ikke at man også hadde utfordringer, og så konstaterte hun at Norge er det landet som tar imot flest per innbygger kvoteflyktninger i fjor. Det stemmer helt riktig. Og du er enig med Siv Jensen. Vi må kutte antallet kvoteflyktninger. Du kan stille deg ved siden av henne på det. Jeg har jo spilt ut at jeg mener at vi skal ta imot færre kvoteflyktninger. Vi skal tilbake til 2013-nivå. Og så mener jeg at vi skal hjelpe flere flyktninger med det forslaget som jeg hadde i Aftenposten, som innebærer både å gi penger til enkelte flyktninger og å betale andre land for å ta imot flere kvoteflyktninger, nettopp for å få dette systemet til faktisk å fungere. Men du vil spare penger, ta penger fra flyktningintegrering og bruke på norsk velferd for å konkludere da? Siden du endte der. Ja, altså jeg mener vi har rom for å bruke mindre penger på integrering for at vi skal ha en mer bærekraftig velferd. Det er ikke bare integreringsbudsjettet som påvirkes av at det kommer mennesker til Norge, fordi at det er folk som ikke kommer ut i arbeid, det er folk som ikke går videre i utdanning, og det betyr at man ender på andre typer ytelser. Men ja, det er helt riktig. Jeg mener at vi skal ha en innvandrings- og flyktningepolitikk som er bærekraftig, men jeg mener samtidig at vi skal hjelpe flere, og det kan vi gjøre ved å få FNs kvoteflyktningssystem til å fungere. Mer igjen for pengene. Under Bastholm, leder for Miljøpartiet De Grønne. Hva tenker du om Siv Jensens ultimatum? FRP støtter ikke regjeringens budsjett for neste år hvis Norge skal ta imot 3000 flyktninger. Nei, det gjør jo meg glad for at FRP ikke lenger sitter i regjering. De har jo dessverre vært med å styrt innvandringspolitikken i veldig mange år nå, og ser jeg også påvirket Høyre i så øye med. Og jeg synes jo det er synd, for å si det første, det er jo bra med en debatt om hvordan vi kan spare penger, kutte penger.
Det er sunt å ha, men jeg synes det er synd når Heggelund er på jakt etter budsjettkutt, at han på en måte går til den gruppa som er aller, aller, aller mest sårbar. Det er jo ikke sant at Norge er noe sånn helt her i europeisk sammenheng heller. De stemmer vel de tallene som utenriksministeren og Heggelund refererte til? Ja, fordi regjeringen og Heggelund fokuserer jo på kvoteflyktninger, fordi det er behagelig for oss, for der er vi ganske gode, fordi vi får veldig lite asylsøkere. Altså, vi har færre asylankomster nå enn vi har hatt på 22 år, altså eller 2019 hadde vi færre enn på 22 år. Og det betyr at vi egentlig som samfunn, i forhold til evnen vi har, og norske kommuner har til å ta imot, integrere, og også på en måte bidra til at de menneskene som kommer da, kan bruke sine ressurser inn i arbeidskraft og verdiskaping for Norge. Sett opp mot den kapasiteten vi har, så tar vi mot få, mener jo vi. Og derfor mener vi at vi heller bør bruke mer penger på integrering, fordi vi får mye igjen for det. På samme måte som at vi bruker jo penger også på at unger skal få en god oppvekst og få en god utdannelse. Hva mener du vi får mye igjen for det? Ikke fordi vi får noe igjen for det mens de fortsatt er i den fasen, men fordi det er viktig for et samfunn å ha folk som har høy utdannelse og er integrert, som både nordmenn må være og nye nordmenn må være. Ja. Men det er vel ikke noe hemmelighet at barnefattigdom for eksempel har en klar sammenheng med hvor mange Norge tar imot for å hjelpe da. Men hva var det du sa? Vi får igjen mye, sa du. Ja, vi får jo igjen mye. Altså, rene tallene der, ikke sant, er jo at det er jo forskjell. Ja? En del av de innvandrere som kommer til Norge, som til og med vil lønne seg veldig, hvis du først skal begynne å sette en prislapp på folk, fordi vi ikke har trengt å betale for deres utdanning før de kom hit, og de er høykompetent, mange av politiske flyktninger for eksempel, kan ikke hjelpes der de er, fordi at de nettopp er trua, da. Liv og helse er trua hvis de er i nærområdene. Andre trenger å lære alfabetet når de kommer til Norge, ikke sant? Så det er stor forskjell, og vi må hjelpe begge grupperne, eller hele det spektret, fordi vi er en del av et verdenssamfunn, og det er kanskje det aller viktigste poenget her, at noen ganger så trenger vi ikke å sette prislapp, fordi vi skal stille opp uansett. Vi skal lære våre barn, at vi er et samfunn som står for noe, og flyktningkonvensjonen har vi jo, fordi vi er en del av en verden hvor det av og til er krig og konflikt, klimaendringer også, nå tror jeg veldig mange Heggelund. Og føre til at mange må reise ut på flukt. Og det kan bli Heggelund en dag også. Da håper jeg jo at han får reise til et annet land og få beskyttelse der, og også ha med familien sin. Det er jo grunnen til at jeg har dette forslaget, nemlig at jeg ønsker å hjelpe flere flyktninger enn det vi gjør i dag ved å få FNs kvoteflyktningssystem til å fungere. Hvis vi hadde redusert antall kvoteflyktninger til 2013-nivå, men samtidig hadde betalt for 3000 ekstra kvoteflyktninger. Da hadde vi hjulpet 1000 flere kvoteflyktninger enn det vi gjør i dag, til å finne et nytt land, et sted å komme til, i tillegg til at vi kunne gitt dem en egen sum som startkapital i det nye landet de kommer til. Så da belaster vi budsjettene våre mindre, ja, men vi hjelper altså flere, og det er også poenget med dette forslaget, fordi jeg deler intensjonene med det som er dagens flyktningepolitikk. Norge skal stille opp for mennesker på flukt. Bastholm, MDG vil øke pengebruken på ganske mange poster på statsbudsjettet. Hvis vi leser deres program, bruker milliarder på tog, lyntog, øker sosialhjelpen, det blir kortere arbeidsdag, dere kutter ikke norsk velferd, dere vil øke den. Går den moralske grensen på å ta imot 5000 kvoteflyktninger, så MDG vil? Kortere arbeidsdag er ikke noe godt eksempel på noe som øker budsjettet i år, bare for å si det sånn. Nei, men mange mener det koster penger. Det er jo noe vi vil utvikle sammen med partene i arbeidslivet som vil ta tid. Men går den moralske grensen på å ta imot 5000 kvoteflyktninger, så MDG vil? Hvorfor ikke droppe litt norsk velferd for å ta imot 20.000 i året? Vi flytter mye penger i vårt budsjett, det er helt riktig, og det er jo en del ting vi kutter også. Den moralske grensa mener jeg er jo i hvert fall høyere enn det regjeringen gjør nå. Vi sier 5000 kvoteflyktninger, og vi mener jo også at, eller det vi setter penger til nå, da, er 5000 kvoteflyktninger. Men dere vil også bruke de store pengene på nordmenn, er poenget. Dere vil ikke ta imot 20.000 i året, selv om det hadde gått. Ja, men bare for å svare på det med moralsk grense, for det synes jeg er et interessant spørsmål, men jeg mener det også, det er viktig hvordan vi integrerer. Det er viktig at vi gjør det på en måte som vi ivaretar folk, og ivaretar velferdssamfunnet. Og derfor så mener jeg antallet kvoteflyktninger Norge tar imot, det bør lytte til hva FN trenger, og det bør se litt på hva slags kapasitet har vi. Og akkurat nå har vi veldig mye kapasitet rundt omkring i norske kommuner, og norske kommuner gjør jo vedtak hver uke nå for tida om at de vil ta imot barn fra Moria for eksempel, fordi det er masse kapasitet som har stått her siden 2015. Kort til slutt, Stefan Heggelund, har du støtte i Høyre for kuttforslagene dine? Nå skal vi ha en god programdebatt i Høyre, og så får vi se hva vedtakene på landsmøtet blir, men jeg gleder meg til å diskutere dette fremover.
Hva slags tilbakemeldinger har du fått? Jeg har fått flest positive tilbakemeldinger, men man skal ikke forskuttere på sånt. Så nå skal vi ha en god debatt i partiet, og jeg tror det blir et bra landsmøte, og så får vi se hva vi vet til slutt. Takk Stefan Heggelund, takk Une Bastholm. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.